Når vi skal gjøre tabelloppslag, så må vi gå fra x-verden og til z-verden. Og dette kan vi si da faktisk, hvis alle sammen skriver overskriften her, er lik skalering. Og omskalering er egentlig litt bedre. Omskalering, og det er lik det samme som å gå, som vi litt upresist sagt, som vi ikke skriver kompendiet, fordi at det er ikke helt litt upresist. Men det er å gå fra x-verden og over til z-verden. Fordi at det er i z-verden vi har tabell. Det er grunnen til at det vi kaller standardisering er å gå til z-verden for å få tabell. Det er grunnen til at vi gjør den omskaleringen her nå. Sammenheng mellom x-verden og z-verden. Sammenheng mellom x-verden og z-verden. Med det så mener vi at vi da har z-variabler som omskaleres til en x-variabler som da omskaleres til en z-variabel på følgende måte. Z er lik x minus my delt på sigma. Og da foreslår jeg at vi skriver følgende. Kan alle ta opp faktisk på side 204, så skriver vi følgende ting. Nemlig at denne karen her, hva den karen der tilsvarer geometrisk? Jeg ønsker å huske det. Hva den karen der tilsvarer geometrisk? Hvis de gjør sånn da, får dere. Så ser vi det, at den karen der tilsvarer geometrisk for flytte hele grafen til origo. Ikke sant? For det vi så ser at vi gjorde da, det var følgende. Da tar vi den grafen her, som står her nå, og så flytter vi inn tre plasser den veien. For denne ser vi at my lik 3, slik at da ser vi at midten her nå er på 3. Men da vil vi flytte den karen der til venstre, og det gjør vi her i z-verden. Hva så? Skal jeg rydde opp litt her. Dette er x-verden, og dette er z-verden. Og da ser du at i den nye z-verdenen, så ser vi at nå er vi akkurat i origo, for her er myen lik 0. Ser du at vi er akkurat i origo der. Mens her derimot, så er myen akkurat lik 3. Så det vi har gjort er å bare forflytte den karen der tre plasser til venstre. Det er det det betyr geometrisk. Matematisk så betyr det at vi bare trekker fra my lik 3 her nå. Så tar vi og deler på halvbredden. Halvbredden her nå, det er et mål på den bredden her. Altså den avstanden der. Og den avstanden der i denne sammenheng er faktisk da 1,4. Så hvis jeg tar og deler på sigma, hva er den geometriske tolkningen av 1 over sigma? Hva har vi kalt det? Begynner på S. Vi skviser den kurva litt sammen. SQU. Vi skviser kurva sammen fordi at vi ønsker at den karen her, denne, har akkurat halvbredde lik 1. Grunnen til at det vi på død og liv vil ha det her, er at her eksisterer det en tabell. Altså i z-verden så eksisterer det en tabell. Og den eksisterer
når vi har i den settverden her nå, og da det bare i anførselstegn et tabelloppslag for oss. Det vi egentlig burde gjort, det å regne ut et integral når vi skal regne ut en sannsynlighet, så egentlig en sannsynlighet som det her, x mindre eller lik x, ikke sant? Det da et integral fra minus uendelig til x av e opphøyd i 1 delt på 2 pi sigma i andre kvadratrot, e opphøyd i x minus my i andre delt på 2 sigma i andre, det x. Og så regner vi ut det her, og så får vi for eksempel 0,6246, for eksempel. Da sier jeg at det her, den karen her, et tabelloppslag. Og som sagt, tabelloppslaget for å slippe å integrere. Så egentlig så skryter jeg litt på meg når jeg sier det at normalfordelingen så bare et tabelloppslag. Egentlig så alt sammen utregninger. Enten så det en vanlig sum, når vi er diskret, eller så det et integral, når det normalfordeling, for den kontinuerlig. Og hvis det en integral, så skal vi slippe å gjøre det, og derfor så blir det heller et tabelloppslag. Så det vi må finne ut, det når vi har et integral, og får komme oss fra x-verden til z-verden. Greit. Da foreslår vi at vi hopper litt, og da ser vi på side 207, eller slå på side 207. Og da skal jeg bare gå raskt gjennom det der. Da ser vi her nå. La oss se på bestemt å bli z like lille z, og da for eksempel en situasjon her, nå vi i z-verden. Bare for å gjøre det enkelt for oss. Og i z-verden så ser vi at vi har at bredden på den her, altså den avstanden der, like 1. Og så ser vi også at myen, tyngdepunktet akkurat ser vi, akkurat på midten her. Tyngdepunktet akkurat i jordugo. Vi har liksom forskjøvet og forflyttet den til midten, og da vi i z-verden, og da kan vi gjøre et tabelloppslag. Da greia at sannsynligheten for at z mindre enn for eksempel, hvis du ser her da, at hvis du skal regne ut sannsynligheten for at z mindre eller lik, hva det der, sånn cirka, jeg tipper at det 0,3. Skal regne ut den sannsynligheten her, og så det et tabelloppslag, og da finner vi at det 0,7348, for eksempel. Og det ser vi at det det samme som det arealet her nå. Nemlig at det arealet vi ser på her, dette arealet her, det arealet der, lik 0,73. Nå bare tar jeg et tall fra hodet, slik at det sånn noenlunde. Men hovedpoenget følgende, at arealet under en graf like en sannsynlighet. Så hva tror dere arealet av hele det dyret her? Hvis det har vært sånn. Hva tror dere hele det der? Yes. Det helt riktig. Sånn må det være, mens det arealet som vi skal se på det her, det kan vi si da 0,7348. Med andre ord, det vi sier ovenfor her følgende ting. Arealet til venstre for z sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har verdier mindre eller lik z, altså p av z mindre eller lik dette her. Så, et areal under grafen det samme som en sannsynlighet. Da vil jeg at vi går og ser på følgende ting. Jeg vil at vi går og ser på side 211, eller slå på side 211. Og det jeg skal skrive opp nå, det jeg skal skrive opp to setninger som vi skal prøve å samle. Og jeg vil at dere skal skrive det inn her på side 210. Så alle sammen slå opp der nå på side 210, for det jeg skal gjøre da, jeg skal ha her to setninger. Nå skal jeg ha en setning der, og en setning der. Så skriv det inn her nå på side 210, så skal vi ta og skrive det inn der nå. Og da skriver vi følgende.
på tavla. To setninger. Det ene er, den på en måte ganske grei, tror jeg. Setning 1, vi har brukt mange ganger, men vi skriver opp en gang til. Hvis det nå for eksempel, så skal jeg ta en graf, og så skal jeg illustrere hvorfor det sånn på siden her. Hvis vi nå har en normalfordeling som ser slik ut, dette er en normalfordeling, og så nå heller vi bare på... ok, la oss holde oss til Z-verden. La oss gjøre det, bare for å gjøre livet enkelt for oss. Vi heller oss i Z-verden. Det betyr at hvis vi er i Z-verden, så må den være akkurat der nå. Enig? Da er det Z her, og så er det F av Z her nå. Så vi ser at vi er i Z-verden fordi at den er på midten. Vi behøver ikke ha Z-verden av den grunnen, men... Myen her, som er tyngdepunktet til Z, er lik 0. Og standardavviket til Z er lik 1, for det er da bare bredden der. Så la oss se da for eksempel på. La oss ta det her. 0, ja, la oss si at det der er 5. La oss si at det tallet der er 5. Så det betyr at vi har et areal som er mindre fra 5 og nedover, og etter 5 oppover. Men er dere enige i følgende ting? At sannsynligheten for at Z er mindre eller lik 5, pluss sannsynligheten for at Z er større eller lik 5, større enn 5, hva er det lik? Er dere som vet hva det der er lik? Det der, mindre enn lik 5, er det arealet her. Fra 5 og nedover. Så det er det hele arealet her. Det er fra 5 og nedover. Så fra 17 enn lik 5 og nedover, altså mindre enn lik 5, det er denne. Hvis vi er fra 5 og nedover, større enn, det er det lille arealet der. Så det er altså fra 5 og oppover. Så det lille arealet fra 5 og oppover, og så setter større enn 5, det er dette. Så hvis vi gjør sånn, så kan vi si at den der er det lille arealet der, det lille halen. Og da spør jeg spørsmålet. Summen av det store hvite arealet der, pluss, altså fra 5 og nedover, fra 5 og nedover, pluss fra 5 og oppover, altså det lille halen der, hva må den summen av de to arealene være? 1. Det er helt rett. Og da er hovedpoenget mitt, at hvis vi vil, så kan vi bare... Da er hovedpoenget følgende, det er da at vi kan da flytte, eller la oss se på en annen måte. Denne her er som en tabell. For hvis vi går inn og ser på hva tabellen er, skal vi se hvor var den her. Så ser vi at det er mindre enn som står der nå, ser dere det? Så tabellen gjelder bare for Z er mindre enn eller lik. Og derfor så er det den vi har tabellen for. Hvis det er denne vi skal regne ut, hva gjør vi da? Jo, da vet vi at for å regne ut større enn, ja, men vi har ikke hatt tabellen for større enn. Jo, men siden vi ikke har tabellen for større enn, men vi har tabellen for mindre enn, så hvis vi regner ut den tilsvarende mindre enn sannsynligheten, så er det som å ta en minus, nemlig at hvis vi da flytter den her over, så får vi... P av Z er større enn 5, er lik 1 minus P av Z er mindre eller lik 5. Enig i det?
der det er denne karen her som er tabell. Enig? Med andre ord, hvis vi blir bedt om å regne ut, hva er sannsynligheten for at sett er større enn 5? Jo, men vi har ikke tabell for større. Ja, men da, det vet vi jo da, er det samme som 1 minus mindre enn. Ja, men mindre enn har vi tabell for. Så da er vi redda. Så problemet med at ulikhetstegnet er feil retning, sammenlignet med det her. Ja, det løser vi bare med 1 minus mindre enn. Og så er vi ferdige. Så det var det ene problemet. Så det var det jeg ville at dere skal skrive her. At det vi har her da er P av Z er større enn 5. Er det samme som 1 minus P av Z er mindre enn lik 5. Det er den første. Og da er hovedpoenget det at denne er tabell. Da er vi ferdig med den ene av de to setningene jeg vil vise dere. Da tar vi setning nummer 2. La meg nå bare skrive på tavla hva jeg har tenkt å gjøre, og så kan dere skrive inn her etterpå. La meg bare gjøre det først. Vise dere setninger som sådan, og så skal jeg vise dere hva dere kan skrive etterpå, så bare følg med først. Så alle sammen da, ta og slå opp på side 200 og... Hvordan ble avsetninga? 211. Alle slår opp på side 211. Og så ser vi på den figuren der. Setning 2. Og da spør jeg om dere er enige i følgende. Er du enig i at det arealet her, jeg tror jeg må ta og... Så det vi skal gjøre nå er å skrive inn en setning som skal stå her, men dere kan bare følge med noe i starten, og så skriver det sammen etterpå. Er dere enige i at... Her står det for eksempel Z er lik 5. Det kan for eksempel være 5 her, og da er det her lik minus 5. Er dere enige i at det arealet her er akkurat lik det arealet som mangler der? Kjøper dere det? For hvis vi nå sier at den setten her, som sagt, er lik 5, og så ser vi at ja, den setten her, så ser vi på dette arealet som er fra minus 5 og nedover. Det er altså dette arealet her. Er dere enige i at det arealet som er her nå, dette arealet her, er det samme som det som mangler akkurat der? Kjøper dere den? Så det betyr at jeg litt forenklet sagt kan skrive, hvis de kaller det ene for stort areal, det her for stort, stort areal, og så kaller jeg det andre bare for, jeg skal kalle det lite areal, bare for å si noe da. Er du enig i at A, areal stort, pluss areal lite, kan man det være lik? 1. Husk på at nå er det ikke lov å bruke mobiltelefoner. Det er veldig viktig. Ok. Har vi et uttrykk for det store arealet? Jo, det store arealet, er du enig at det er det samme som P av Z er mindre eller lik for eksempel 5? For dette er det vi ser på her nå. Eksempelet, der vi ser på at vi har at dette er 5 nå. Det er det store arealet. Pluss, hva er det lille arealet? Jo, det lille arealet, det er det arealet her. Men det lille arealet er jo fra minus 5 og nedover, så det er dette arealet her nå. Så det er fra minus 5, ser du, og nedover.
Så det det samme som sannsynligheten fra Z mindre enn minus 5. Ser du det? Nei, det ikke større. Det ikke det, skjønner du. For hvis du ser her nå, et bra spørsmål. Hvorfor det ikke større? Et veldig godt spørsmål. Dette minus 5. Enig? Oi, sant. Fordi at du ser at her jo x-aksen, ikke sant? Det på midten her. Så det som alltid ser på den siden er selvfølgelig minus. Så her ser vi at den karen her, la oss si at den da minus 5. Så det jo fra minus 5 og nedover, som det arealet her nå. Så det lille, ja det burde vært rødt da, kanskje det der. Det røde arealet her, altså det røde arealet her, det jo fra minus 5 og nedover. Det gjorde nedover. Og det det lille arealet som akkurat passer inn her. Så det areal lite, det faktisk fra minus 5 og nedover. Så begge seg to her nedover. Og hva må den summen være lik? 1. Ok, og så går vi tilbake til tabellen. Og så spør vi, dere kan vente med å skrive enda. Ikke mobiltelefonen nå, man prøver heller å følge med og så skrive det sammen etterpå. Ja, men hva var tabellen? Kvantiltabell for normalfordeling. Jo, det mindre eller lik, og så det et positivt tall. Så hvilken av disse to her Elga har tabell for? Er den første eller den andre? Den første, ja. Så det denne karen vi har tabell for. Det betyr at det jeg kan gjøre, jeg kan ta den karen her og så bare flytte den over på andre siden av ligningen, ikke sant? Da får jeg at sannsynligheten for at Z mindre enn minus 5, det samme som 1 minus sannsynligheten for at Z mindre eller lik 5. Enig? Dermed så går vi tilbake igjen på side 211, og så skriver vi det, de to setningene. Eller 210 var det ikke det, vi ble enige om. Så skriver vi følgende ting på side 210. Oi, sånn. På side 210 så skriver vi to setninger. Den første setningen, det var den her, som skriver det at P av Z større enn 5, lik 1 minus P av Z mindre eller lik 5. Det var den vi skrev opp i sted, så nå, jeg skriver det bare på nytt igjen nå. Skit, hva skjer det nå? Nei, ja, mindre enn 5. Så det var setning 1. Setning 2, det den setningen her. Så sier jeg at hvis Z'en mindre enn negativt, det noe annet greier. Altså P'en Z mindre enn negativt, altså minus 5, 1 minus P av Z mindre eller lik 5. Så det her altså setning nummer 2. Og det skriver altså på side 210. Med andre ord, da ser vi her at det dette som vi har tabell for. Og det dette som vi har tabell for, og akkurat det vil jeg at dere skal skrive. Så da skriver dere her, det den karen der vi har tabell for. Og det den karen der vi også har tabell for. Så vi har to potensielle problem når vi skal regne ut en sannsynlighet. Det følgende. Problem 1. Jo, ulikheten feil i anførselstegn retning. Hva løsningen på det? 1 minus. Ok, det var problem 1. Problem 2. Ja, vi tar sett av noe negativt. Ja, men vi har jo ikke tabellen for det heller. Så hva løsningen for det? 1 minus.
Ser dere følgende ting? To forskjellige problem har samme løsning. Feil retning problemet løses ved en minus. Negativt tall problemet løses ved en minus. To forskjellige problem løses på samme måte, en minus. Så det kan vi gjerne skrive hvis vi har lyst til å være kul. Det vil vi vel. To forskjellige problem. Forskjellige problem. Ikke sikkert dere har plass til dette her, da kan dere bare droppe det. Hvis dere ikke har plass, for jeg ser at jeg har litt ekstra space her da, på grunn av digitale tavla mi. To forskjellige problem har samme løsning. Samme løsning. Nemlig 1 minus P av Z er mindre eller lik 5. 1 minus løsninger. Så de to problemene her har 1 minus løsninger. Og det er de to problemene vi kan støtte borti. Altså, to forskjellige problem har samme løsning, nemlig 1 minus løsninger. Og de 1 minus løsningene, det er de vi sier i disse to setningene her nå, setning 1 og setning 2. Det er de to setningene vi har her nå, og alt dette her dreier seg om følgende. Det dreier seg om da, når vi snakker om x er typisk normalfordeling, my, komma, sigma. Så hvis vi har en stokastisk variabel, stokkvar, og den av en eller annen grunn er normalfordelt, og vi blir bedt om å finne noe, ja da vet vi at det er et tabelloppslag for å slippe et integral, da kan vi bruke disse to setningene her. Man husker også det, altså to setninger her gjelder også både om vi har diskret eller kontinuerlig. For dette her kan vi jo se nesten på som komplementsetninger. Hvis vi tar det som en liten digresjon, ser dere det? Skal vi ta en analogi når vi har mengder? Det er helt annet matematisk. Det er en helt annet matematisk objekt. Så derfor så tar jeg det helt på siden her, og kladder litt på siden, og det trenger dere ikke skrive av. Da kan dere bare følge med. Bare for å sette det her i perspektiv, for at nå skal vi, de matematiske objektene vi så på helt til børjene av kurset, var mengder. Og da snakker vi om mengder sånn som dette her, at vi hadde en mengde sånn og en mengde sånn, mengde Arne og Bjørnar sånn som dette. Kunne overlappe eller ikke overlappe og sånne ting. Det er en annen type matematisk objekt enn stokastiske variabler. Men da sa vi det at P av A pluss P av A not, hva er det lik? 1. Yes! For eksempel da, hvis A er begivenheten at du vinner en fotballkamp, så er det enten så vinner du fotballkampen, enten så vinner du den ikke. Og det å vinne den ikke da, kan enten være uavgjort eller tap selvfølgelig, men det er altså enten det ene eller det andre. Og hvis vi da ser på det her i en verdensbilde sånn, så ser vi at hvis det her er omega, så ser vi at enten så er du A, eller så er du utenfor A, for A not er da utenfor. Så det er komplementsetninga. Dette kan vi skrive på følgende måte. For eksempel at P av Z er mindre eller lik 5, pluss P av Z er større enn 5. Hvis du har, her er mindre enn 5 og større enn 5, hva må summen være? Hva må summen være? 1. Så det vi kan se på, hvis du ikke er mindre enn 5, ja, da må du være større enn 5. Så selv om dette her er forskjellige matematiske objekter, dette er mengde, dette er stokastiske variabler, derfor satt jeg en strek her nå. Da ser vi at det er egentlig helt analogt, det er egentlig samme tingen, nemlig komplementsetninga. Og dette er ingenting annet enn komplementsetning. Og det her er ingenting annet enn komplementsetning. Så den eneren vi har her, det er den samme eneren som vi har her nå. Og det kommer av at enhver gyldig sannsynlighetsfordeling er nødt til å være like en. Hvis ikke, er det ikke en gyldig sannsynlighetsfordeling.
Altså integrale under det hele. Da var det så fryktelig mye teori at for å komme på igjen da, på planeten Jorda, så foreslår jeg at vi slår opp på side 212, og så ser vi på et eksempel. 212. Og da foreslår jeg følgende. Vi foreslår at vi møtes 10 over 1 og tar pause nå, og så møter vi 10 over 1, altså om et kvarter, pause.